forskning om Hans Nielsen Hauge. Hans Nielsen Hauge levde fra 1771 til 1824. Da han var 25 år, så fikk han en oppvakning, og han skjønte at han skulle reise rundt i Norge, kryss og tvers, og få fortelle folk om hvordan de skulle være kristne på en riktig eller en god måte. Men i tillegg til det, så var han en allsidig mann. Han var en forretningsmann og gründer, og, men mange betrakte han også som en samfunnsfiende. Så det første utgangspunktet i vandringsmannen forkynner, så gikk han fra Agder til Troms, kryss og tvers, og dannet seg kontakter. Måten han spredde budskap om kristendommen på, var at han gikk rundt, pratet med folk, fikk kontakter, og holdt husmøter der han snakket til dem som ønsket å høre på. Dette ble kalt for vekkelsesmøter. Men problemet til Hans Nielsen Hauge at han gjorde det uten tillatelse fra prestene, og dermed så ble han også betraktet som en motstander av kirka. For på 1700-tallet så hadde du ikke tillatelse til å holde sånne her møter, med mindre tillatelse fra presten. Hauge på sin side mente at prestene forkynte en feil type kristendom, og at de ikke forkynte korrekt, og derfor var han falsk. Hauge mente at folk skulle lese mer om kristendommen selv, snakke mer om kristendommen selv, og leve et langt strengere liv enn hva kirka forkynte. Men han var en veldig, veldig arbeidsom mann, og han mente også at folk måtte jobbe for å kunne leve et godt liv. Arbeid var han sett på som en god ting å drive med. Du skulle ikke drive med forlystelse, men jobb, det skulle gjøre. For at folk skulle jobbe, så trenger de en arbeid. Og derfor brukte Hans Nielsen Hauge sine kontakter rundt omkring i Norge på grunnlag en lang rekke bedrifter. Han var også kreativ, og så veldig mange forskjellige muligheter. Han klarte å starte opp masse forskjellige fabrikker, boktrykkeri, saltkokeri og litt hvert andre ting. Men han ble også betraktet som samfunnsfiende som tidligere nevnt. I 1804 så ble han arrestert etter en alvorlig anklage. Da hadde prester fra hele Norge sendt inn anklager mot den, og på bakgrunnen av der så ble han arrestert. Han ble dømt til fengsel i 1813. Da hadde han satt i fengsel i 9 år uten dom. Og når han ble dømt i 1813, så fikk han en relativt streng bot på 1000 riksdaler. Som i dagens valuta tilsvarer rundt en